Alexander Rybak. Ja. Sommershow i Tønsberg. Hvordan synes du det gikk i dag? Ja, jeg så lykkelig nå, altså. Det bare noen samarbeid som bare klaffer så sinnssykt. Og da har man jo virkelig lyst til at alt skal klaffe med forestillingen nå. Og det ble sånn 120%. Men så har jeg alltid utsett, særlig det autografskrivingen, det den som tar på. Som ekstra utsett. Hadde du mange fans i salen i kveld? Ja, det var mange som kom fra Europa. Hellas, Tyskland, Tyrkia. Det gøy det. Noen skal se på show i morgen også i dag. Alle var på signeringen. Men du, dette showet jo med Elisabeth Andreasen og Didrik Soli Tangen. Ja. Og hvordan, vi hører jo at dere veldig gode venner. Har dere måttet tilvenne, eller vente dere til hverandre? Eller har det vært klappet helt fra begynnelsen? Ja. Nei, det her har ikke snakket om å vende seg til hverandre her også. Bettan tok meg imot med åpne armer helt fra starten av. Og Didrik og jeg, vi ble venner straks vi begynte på Baratu sammen. Så det her er... Det er så trist å ha øyeblikk i livet som man ikke har delt med andre. Så, som at jo, det var helt fantastisk, men ok, det var egentlig ikke noen venner som var der for å dele det med deg. Og da er det nesten som det ikke har skjedd. Mens det her er en veldig lang periode i mitt liv. 2 uker er veldig langt. Jeg pleier vanligvis å liksom hoppe fra land til land annen hver dag. Så det her å være et sted i 2 uker med folk jeg virkelig lengter etter å dele livet med, det er fantastisk bra. Og i tillegg å jobbe med dem. Altså, jobbe, vise frem talentet vårt på scenen. Det er helt fantastisk. Jeg synes det viktigste man skal gjøre her i livet, det er å finne hvem man trives med og hvem og dele dager sammen med dem. Hvis ikke, så er det bare vits med å ha venner om man ikke er sammen med dem. Bettan er jo litt eldre enn dere. Har det noe å si for vennskapet? Nei, altså... Jeg er jo egentlig en gammel gubbe fanget i en våt enormstrøm. Neida, men jeg føler meg veldig gammel av og til. Hvorfor det? Nei, fordi det veldig ofte når folk skal på byen og sånn og ta en øl, så sier jeg kan ikke vi heller se en episode Simpsons hjemme og bare chill. Så jeg blir alltid han der litt sånn partybremseren. Hvilke sommerplaner er det du har i år? Det er mange. Veldig mange sånn strøjobber i forskjellige land. Serbia, Sverige, forskjellige, ja. Men jeg skal også jobbe med fremtidige prosjekter. Det er virkelig fremtidige prosjekter. Vanligvis liker jeg jo bare tenke 1 uke i forveien. Men nå har jeg lært meg at er det noe som... Hvis det skal bli et ordentlig godt resultat, så må man forberede det godt og lenge. Sånn dette showet.